Som sikkert noen av dere vet, så har jeg aldri vært i barnehage eller noe sånt, så da har jeg fått en app på Steam som heter Kindergarten, så da fant jeg ut av, hvorfor ikke prøve å finne ut av hvordan det er å være i en barnehage? For, jeg mener, det spillet heter jo Kindergarten, så jeg må finne ut det her. Men for dere som er litt yngre, anbefaler å ikke se på denne videoen her, akkurat siden jeg har hørt fra reviews at det er ikke det mest barnevennlige spillet akkurat, så view destruction is very, very, very important. Yes, yes, yes. Am I ready to start another day of kindergarten? Yes. Oi da. Jeg ser allerede at dette her ikke kommer til å gå bra. Vi kaller han her for, Jeff. Hei, Jeff. Ok, så du vil ligge da nå, ok. Jeg får prøve å snakke litt med elevene da. Hey there, cutie. I'm Cindy. Wanna be my boyfriend? Hva skjer så sikkert nå? Ok. Kan jeg snakke med henne? Hey there, cutie. I'm Cindy. Wanna be my boyfriend? Ok. Heh. That's what I like to hear. We'll totally be the cutest couple in school. But first you have to do something for me. It's not long enough? Hahaha. Let's keep it. No. It isn't. You're gonna have to prove it to me. How do I do that? You see that girl, I skal prøve å kjære til. Ser du en jente av deg? Det er Lily. Hun er så helt seriøst. Den styggeste, ekleste jenta du noen gang kommer til å møte. Jeg vil at du skal ta den tiggummin og ta oss og sette i håret hennes på morgenen. Det skjønner du? Ja. Yay! Dette kommer til å være så kult. Hun kom endelig til å ta oss og få det hun forsvinner. Akkurat som broren hennes gjorde for å ta oss og bli kvitt meg. Kom og film meg for morgenen, eller i morgenen etter at du har gjort det. Hva skjedde med broren hennes? Hørte du ikke? Han ble savnet. Det at han gikk bort, det tok alt tordene fra hunden min med biscuit. Som også var borte. Jeg tror at alle bare bryr seg mer om ham enn det de gjorde om meg. Så bare, jeg bryr meg om det. Ja, det er derfor du kommer til å sette denne tyggegummin i Lillys hår på den i morgentiden. Kom og se meg etter dette. Så det er sånn her barnehagen var? Ok. Koselig. Om han her har dødt brød. Hei, vennene mine kaller meg for Nugget. Eller hvis jeg bare hadde hatt noen. Nugget vet at ingen kjærlighet eller vennskap siden Billy var borte. Du får ingen fra meg. Ok, da er jeg fullt bestemt nå. Ja da, jeg kommer til å være vennen din. Hva er offeret? Jeg har bare vennskap. Kanskje det er alt Nugget trenger. Du kan ha Nugget sin Nugget. Det sier litt om vennskapet vårt. Takk. Ok. Ikke spis nugget av vennskap. For med den sin direksjon er også vennskapet vårt spist. Bra. Nugget vil se deg senere, venn. Ikke noe mer snakking nå. Ha det. Dette er et bra vennskap, folkens. Ser du det, Lily? Mye bedre vennskap enn. Ja. Jeg vet ikke om du har noe. La oss snakke med henne. Hei, jeg er Lily. Du har sikkert hørt om det som skjedde med broren min, Billy. Jeg bryr meg egentlig ikke. Det var det meningen. Ok, greit. Hei. Jeg er Lily. Ja da. Jeg har ikke. Har du ikke? Det har vært overalt på nyhetene. Han var borte for noen få dager siden. Unnskyld for å høre det. Takk. Det gjør så at du er en av de få som faktisk bryr seg. Helt siden han gikk borte. Så tar folk enten å innre meg, eller er slemme mot meg. Cindy har prøvd å sette stiggummi i håret mitt. Hun ga det til deg? Wow. Mobil, shut up. Hun kan ikke engang gjøre sitt eget arbeid. Jeg er stygg nok som det er uten tyggegummi i håret mitt, så takk for ikke å gjøre det. Du er ikke stygg. Takk.
Sindre har vel kommet på meg i siste. Jeg liker komplimentet ditt. Du er snill. Takk. Jeg ser egentlig ikke etter hva jeg finner akkurat nå, men jeg tar så stol på deg for hva enn det har vært. Jeg ser deg rundt. Ok, jeg snakker ikke med henne ennå. Hei, du ser ut som den nerden som ingen liker. Jeg er Monty. Hvis du noen gang trenger noe, kom og snakk med meg. Og hvis du er for at jeg kommer til å få det for den riktige prisen. Hva enn det er, så selger jeg ting i en hel dagen. Så kom og se meg ofte. Jeg vil kjøpe noe. Her er hva som er for salg. Er dette det som skjer i barnehagen? Secrets? Vil du ha disse? Tok det aldri for et slemt eple. Det var noe for igjen i pakken, så det er på Oi, $1. Vet du hva? Ta eplet mitt. Ah, no deal. Jeg vil selge noe. Vet du hva? Ah, jeg kan ikke selge noe. Ingenting, Monty. Det er det du vet. I'm Jerome. Nei, jeg er Jerome. Jeg synes ikke at du er kul nok til å snakke med meg. Hva er en slemming? La oss snakke med læreren. Som har større pinne meg. Det var det jeg mente. Det var det jeg mente. Ja. Ja. Mrs. Apple. Nei, Applegate. Jeg har vært veldig endowed, hva enn det betyr. Med perfekte læreegenskaper. Du har sikkert det. Ok, var det alt? Ok. Hei, du ser snill ut. Hei, du. Nei, hvor har du lille barnet? Du, ikke bry deg om den gamle vaktmesteren her. Jeg må ta altså feie opp etter deres små, hva enn dere er. Sweepy, sweepy, sweepy. Det er en mopp. Så det er det. Du mopper også på gata. Jeg kommer til å mappe blodet ditt av hvis du ikke drar herfra. Jeg er Juan Askedal. Jeg er mannen nummer to. Skal du drepe meg? Wow! Det der skal ikke komme, altså. Hva så at ingen andre bryr seg? Er dette normalt i den barnehagen, eller liksom? Ok. Alle sammen, gå inn på morgensiden. Gå inn. God morgen, barn. Det er på tide for dere å velge venner på morgensiden. Eller så kan dere triste, patetiske og alene. Det er jo meg! Du beskrev nettopp. Nei, kn... Er det en kniv der? Så lenge det er det beste det kan være. Stakkars Nugget. Vet du hva, Nugget? Vi kan være sammen. Ok. Så han er tydeligvis opptatt med å være helt alene. Ok. Se om jeg får denne her. Hei, ikke ta andre sine ting. Kanskje Lily vil være. Hei. Jeg er glad for at du er snill med meg på morgenen og alt det der. Men jeg ser ikke etter morgenvenner akkurat nå. Ok. Hva skal alle bare rejecte meg? Hei, Monty. Hva? Du er min morgenvenn. Jeg har ikke tid for dette, så med mindre du selv kjøper eller sender noe, gå vekk. Jeg vil ikke ha noe. Hei. Vel, hva er det du venter på? Sett, oi da. This is awkward. Whatever. Det sier vel at du ikke har nok mot oss å være min kjære. Wow. Why the beep? Do you think I would want to be a money buddy? Godt poeng. Det er vel bare drone igjen. Dude, you know you're not cool enough to talk to me, let alone be my money buddy. Besides, Monty is going to hook me up with that sweet JoJo. Is that a JoJo reference? Jerome? J? And JoJo reference? Yes, sister?
Faut se refaire sur les bras. Oi! Du har vært veldig gledende, gutt. Vent, nå kan jeg kjøpe sigarettene. Ja da. Kom igjen, ja da. Åh, så jeg kan altså få bygge oss inn i trøbbelen nå. Hei! Åh, ok. Ok, unge, det er lunsjklokken. La oss gå ned til kafeterien for å få oss et bra måltid. Jeg hører at vi har et eller annet i dag. Så spennende. Kantine Danmark skolen. Åh nei, hva er det han driver med? Jeg vil sjekke han her ut først. Just saying. Kjeksballer. Få dine kjeksballer her. Få dine mens de er varme. Kjeksballer? Min egen, altså, oppskrift. Kom, jeg fant på det etter noe som skjedde tidligere. Hvor mye kotser de? Wow. Ok, da skal jeg selge det. Så at jeg har nok. Vent, hva? Hva som skjedde der? Hvorfor bare dro hun? Ok. Ah, ok. Hei, Lily. Åja, det er sant, Lily er hun som dro. Det er glemt igjen. Unnskyld for det. Ingen vil noen gang sitte med Nugget. Nugget har ingen venner. Så er det eneste opsjonen å bare gå vekk, man. Jeg er så synd på Nuggets. Stakkars. Wow. Man kan si, disse er basically bøllene. You're not cool. Enough to serious earth. Kan jeg ta noe lunsj? Kan jeg snakke med henne? How are you doing this, honey? Want some tasty nutrition to stop for lunch? There you go, buddy. You know, be shy about coming back for seconds. Need to stop to go around. Men så kan man ta den med. Sånn, ja. Wow, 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 there, kiddo. You have been helping... Nei. Du har ikke blitt ferdig med forrige porsjon med slopp. Du kan komme med etter å spise alle det du har. Åh. Ok. Åh, Quack. Kvalitetsspill. Quack. Quack. Ikke prøv deg en... Ikke prøv med meg, unge. Jeg prøver å finne ut av dette. Finne ut av hva? Det er en sånn gråte om noen sånne dumme... andre ting. Hvis du tar altså... Åh! Go twice the ducks, that's further south, then two blue before red. After return to the first duck, then blue. Get it wrong and you're dead. Ok, jeg tror at jeg skjønte den. Quack! Jeg må finne ut av den koden igjen. Ok, så mest sør.